Velkommen til sjøfartsbyen Bergen, som altså også er kjent som en handelsby. Og disse bodene du ser bak her nå, de ble jo grunnlagt av hanseatene, og fremdeles brukes de, og nå mest, for å selge varer til turistene. Bergen driver turistnæring og mange andre former for økonomisk virksomhet, og det blir jo penger ut av dette. Og spørsmålet er her, hva bruker Bergen pengene til? Til å tjene Gud, eller til å tjene mammon, pengeguden? Og det samme gjelder jo deg som ser dette programmet. Hvem er din Gud? Du kan ikke tjene både Gud og mammon. Som sagt, Matteus 6,24, der sier Jesus, ingen kan tjene to herrer, for enten vil han hate den ene og elske den andre, eller han vil holde seg til den ene og forakte den andre. Dere kan ikke tjene både Gud og mammon. Hva mente Jesus med dette? Mente han det han sa? Ja. Han mente akkurat det han sa. Du, Per, nordmann, Kari, Nordqvist, Ola fra Trysil. Hallo. Du kan ikke tjene både Gud og pengene dine. Du kan ikke ha både pengegud og Gud i himmelen som din Gud. Hallo. Du kan ikke ha din egen lille personlige Gud og så holde på med andre ting ved siden av. Du må overgi deg helt til den levende, sanne Gud. Hallo? Hva mente Jesus? Jo, han mente akkurat det han sa. Og dette fikk, jeg skal fortelle en historie, en dame som heter Josefine Jacobsen, som levde for noen år siden. Hun var ung dame og ble kalt av Gud til å reise til Mongolia og misjonere. Men det var ingen som trodde på den unge damen. Damer skulle jo ikke preke, hva? Og hun prøvde å reise ut som misjonær. Ingen ville støtte henne, fikk ikke lov å gå på misjonsskole, og så videre. Så hun ga opp. Hun sa til Gud, jeg klarer ikke. Så, ikke lenge etter, så ble hun blind. Og da fant hun ut, jo da Gud, jeg skal reise ut likevel. Da ble hun helbredet. Men hun hadde fremdeles ingen som ville hjelpe seg. Så hun lot være å reise, ble blind for andre gang. Hallo! Jesus mente det han sa da han kalte henne. Så han viste henne at det er alvor. Jeg mener alvor. Så omvendte hun seg og ble helbredet. Og fremdeles var det ingen som ville støtte henne. Ingen ville høre på hennes historie om at det var blitt helbredet. Ingenting gjorde inntrykk på dem. Så hun ble blind for tredje gang. Og da satt hun ute i vedskjulet, vet du, fant det sånne vedboder den gangen, hvor folk driver og hogg ved. Så hun satt blind, alene, i kulla om vinteren, og hogg ved. Da ropte hun for tredje gang til Gud, helbred meg, jeg skal reise ut, selv om ingen vil støtte meg. Og hun ble momentant helbredet, reiste så ut. Ingen støttet henne, hallo, ingen organisasjon, men Gud brukte mennesket likevel. Så hun, ved hjelp av bare økonomiske mirakler, så kom hun seg til Mongolia, og der brukte Gud henne til å bygge 7 menigheter. Hva tror du jeg snakker om? Gud mener alvor. Det vi holder på med er ingen lek. Hallo, du er ikke på ferie når du er kristen. Eller kanskje du ikke har lyst til å bli kristen, kanskje? For da, du skjønner at når du blir, slå og følge med Jesus, det er da spenningen begynner. Da begynner motstanden, og da begynner mulighetene, og da vil du få oppleve Guds mirakler i ditt liv. Blant alle de turistene som kommer hit til Bergen, så er det selvfølgelig noen som er velstående. Ja, de fleste er jo, har jo relativt god råd da, av de som reiser på ferie i det hele tatt. Og spesielt utlendinger, ikke sant? Men noen er søkkrike, og det har vi illustrert her i bakgrunnen. Men du vet at de jeg snakker til her nå, jeg henvender meg spesielt til deg som er en kristen, ikke sant? Og nå vet jo ikke jeg om det er en kristen person som eier denne båten da, bare så vi har det klart. Men hør her, Jesus henvender seg også til de kristne troende som er rike. 1. Timoteus 6,17. Du skal pålegge den som er rike i denne verden at de ikke skal være overmodige, og heller ikke skal de sette sitt håp til den usikre rikdom, men til Gud, han som rikelig gir oss alle ting til vårt bruk. Hallo, jeg har prøvd selv å være rik. Jeg vet hvor lett det er, hvor snublende nær det ligger, og
sette sin lit til rikdommen, og bli bekymret for å miste rikdommen. Kanskje aksjene går opp eller ned, eiendommene plutselig mister verdi, eller du har lånt bort noen penger til noen som kanskje ikke betaler tilbake, og så videre. Eller rett og slett alt brenner opp, eller det blir krig, skjønner du? Det er så mange ting som kan skje med rikdom og velstand. Gir du akt på rikdommen, står det i Bibelen, så får den vinger. Den plutselig stikker av. Den blir borte for deg. Derfor så sier Gud til de rike at sett ikke din lit til den usikre rikdommen, men til Gud. Han er den eneste som er å stole på. Hans løfter står fast til evig tid. Og hva står det om Gud? Hans forhold til de rike? Jo, det står, så han gir rikelig alle ting som vi har bruk for. Så Guds ord og løfter står fast til evig tid i himmelen. Det menneskene driver på med, det er ikke holdbart. Det kan forsvinne. Mennesker er ikke til å stole på, men Gud er til å stole på. Så jeg vil anbefale deg som er en kristen å se på dette programmet, enten du er rik eller ikke, så vil jeg anbefale deg, sett din lit til Herren, og ha ikke mammon, pengene, som din Gud. Hvis Gud taler til deg, gjør det og det. Gi bort litt penger her, eller slutt å jobbe og begynn å tjene Herren. Reis et eller annet sted, eller kjøp den og den eiendommen, gjør et eller annet. Så vær sikker på at du har hørt fra Gud. Og når du har hørt fra Gud, så gjør du det han har sagt. Det er viktig, for hvis ikke, så er det pengene som er din Gud. Du sier kanskje, det er umulig å gjøre det. Nei, hvis Gud har talt til deg, er det ikke umulig. Da er det mulig. Men hvis du sier at, jeg har ikke råd til dette som Gud har kalt meg til, da har du pengene som Gud. Det er en passende temperaturmåler på ditt forhold til Herren. Jeg vil invitere deg til et helt annet liv enn de fleste nordmenn lever. For de fleste nordmenn, også mange kristne, er drevet av angst og bekymring for pengene og går egentlig rundt som slaver. Hallo? Bundet av gjeld, bundet av jeg må hver dag være så mange timer på jobben. Jeg må gjøre det og det. Jeg må betale gjelda. Jeg kan ikke gi mer enn så mye i gaver bort, og så videre og så videre. Slutt å tenke på den måten der. Overgi ditt hjerte og hele ditt liv til Herren. La han styre pengene dine. Hallo? Det opplevde jeg da jeg solgte alt jeg eide og flyttet til Frankrike med familie og barn. Uten noen som helst garantier. Ingen misjonsorganisasjon. Ingenting. Det var Gud som dag for dag forsørget oss. Og det var en vidunderlig frihet. Jeg opplevde Guds kjærlighet. Jeg kjente nesten hans armer omsluttet meg. Og jeg fikk oppleve at han er en god far som forsørger sine barn. Det er sannheten om økonomien. Så slutt å bekymre deg, men kast alle din bekymring og alle dine pengeplager og sorger på Herren, så skal han ta omsorg for hele deg og din familie og hva det er for noe.